Se for deg at du som kvinne blir mishandla av din far eller av din mann. Du forsøker å rømme, men din far tar deg med til politistasjonen for å få deg anmeldt for ulydighet mot din verge. Du risikerer å bli straffedømt og fengsla. Og etter du har sonet din straff, er det opp til overgriperen din å tillate din løslatelse. Hvis nei, hvis han ikke ønsker å slippe deg fri, må du sone på ubestemt tid. Dette er hverdagen til mange saudi-arabiske kvinner. På grunn av vergesystemet har mennene stor kontroll over livene deres. Dette er uavhengig av alder, om du er 15 eller om du er 70 år gammel. Alle saudi-arabiske kvinner har en verge. Alle saudi-arabiske kvinner har en mann som er ansvarlig for dem og som bestemmer over dem. Fra de er født er det faren deres som er deres verge. Og når de gifter seg er det mannen som tar over. Dette kan også være en bror, en onkel og i noen tilfeller sønnen deres. De siste årene har de saudi-arabiske myndighetene gjort store forsøk på å endre imaget de har på internasjonal plan. Et eksempel på dette er at i dag får kvinner lov til å kjøre bil, men de som kjemper for denne retten, de sitter i fengsel. Endringer er fint, men det er nesten som at dette er for å skygge over at andre grove menneskerettighetsbrudd blir begått. Folkene som kjemper for menneskerettigheter i dag risikerer fortsatt fengsel, og de som bruker ytringsfriheten sin, altså stemmen sin, risikerer å bli straffet. Det er nesten som at disse endringene er et slags stunt for å ta bort oppmerksomheten fra alle de andre grove menneskerettighetsbruddene som blir utført av de saudi-arabiske myndighetene. Etter mange år med mishandling i fengsel, har myndighetene gjort det tydelig og klart at det å kreve endring i Saudi-Arabia, det er livsfarlig.